Et målebånd er et nyttig verktøy, men som dere dessverre ikke skal få bruke nå. I neste oppgave skal dere nemlig måle en gitt avstand uten andre hjelpemidler enn deres egen kropp. Vanlig skritt for meg, det er cirka en meter fra tupp til tupp i sko. Så da vet jeg bare at jeg skal bare gå sånn her. En ganger, og så legger jeg bare lempen her ut, og så legger jeg på 20 centimeter. Det jeg skal gjøre. Dere har fått hvert deres tau, og hver deres kniv, men ikke noe målebånd. Bare ved hjelp av dere selv skal dere kutte tauet så nært 9,2 meter som mulig. Ikke stress, men dere får bare 5 minutter til å finne ut av det. Den som er lengst unna 9,2 meter er ute av konkurransen. Dere kan starte på mitt signal. Lykke til! Alle andre kommer til å gjøre det mye dårligere enn meg på denne greia her, for det er ingen som vet hvor lange ben de har og alle de tingene der. Det er 7, 8, 9 meter. Sånn. Christian har sin taktikk, og jeg hører jo på den, og jeg er jo keen på å si at det der kommer til å funke. Det der er den. Men nå begynner det å tette seg såpass til at jeg kan vist ikke være faren til Christian lenger. Bra strategi. 2 minutter igjen! Taktikken min er mål 1 meter om gangen. Så jeg måler 10,9 meter, så må jeg ta halve skoa mi. Det er 20 centimeter, cirka. Og så måler jeg 20 centimeter, og så tenker jeg, vet du hva? La meg heller måle hele skoa mi, som 40 centimeter, 42. Og så bruker jeg det som utgangspunkt, da. Just in case, så legger jeg på litt ekstra. Da samler vi inn tauene deres. En og en skal dere nå strekke tauet bort mot den røde målstreken, der den delen av streken som er nærmest dere markerer nøyaktig 9 meter og 20 centimeter. Dette blir spennende. Vi begynner med Henrik. Herregud. Litt for lang bare. Det var impressive. Johanne, du er ørlite grann bedre. Ja da. Du er trygg. Perfekt. Silas, du er trygg. Nå ble jeg litt nervøs. Ja. Ja, nå. Ja, nå. Det går bra, da. Amalie, du er foreløpig lengst unna. Å, fy fader. Du er trygg. 1 centimeter lenger, kanskje. Du er trygg. Oi. Du er trygg. Amalie, du er fortsatt lengst unna. Wow! Du er trygg. Oi, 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 oi. Wow! Du er trygg. Jeg er trygg. Hvis jeg ryker på centimeter her, da blir jeg irritert, altså. Grelex, du er trygg. Au! Mister du håpet? Oi! Oi! Stine, du er foran det beste av alle. De føttene dine var helt rå. Mario, du er trygg. Bare 3 deltaker igjen. Ja da! Susanne, du er trygg. Jeg må jo bare håpe nå at det er en eller annen tulling henne i hjørnet som kanskje de har plassert den dårligste slutt. Det er jo det jeg må håpe. Altså, alle de andre hadde jo målt til det var 50 centimeter forskjell på alle. Altså, det var så mye forskjell, liksom, på alle de andre. Om jeg bare... Åh!
Altså, hva er det som skjer med timen mitt? Jeg skjønner ikke hvorfor det er så jævlig kort, for det skulle jo vært mye lenger enn det det var. For en dramatikk! Amalie, du er trygg! Jeg bare skjønner ikke hvordan... Jeg skjønner ikke hvordan han Christian har... Altså, hvordan han har klart å komme til detaljer, for... Jeg følte jo at jeg gjorde en dårlig beregning. For jeg glemte kanskje å ta... Jeg tror du glemte et skritt, ja. Jeg tror du glemte et skritt, ja. Så var det, ja. Jeg vet i hvert fall at jeg ikke kan måle noe. Så jeg skal aldri måle noe ting i hele mitt liv igjen. Christian, ditt tau er nå lengst unna. Arman, har det bare ditt tau igjen? Nei, det er ikke noe håp hos meg, ass. Altså, jeg er jo helt sikker på at jeg skulle rike, egentlig. Og så ser jeg Arman liksom gå rundt med tauet sitt, han også. Nei. Oi, oi, oi! Nei. Hvem er det? Det holdt så vidt, Arman. Du er trygg. Å, fy faen! Kristian, du er noe faen, ass. Det er liksom sånn snakk om en sånn centimeters forskjell på våre to tau. Å være Christian Brenno akkurat nå, jeg suger noe helt ekstremt. Jeg gikk jo inn her med en voldsom selvtillit. Jeg skjønner ikke. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, ikke sant? Her kommer det helt... Det er jo ikke sånn helt annet i sted. I hodet mitt har jeg gått 9 skritt, men i realiteten var det ikke 7. Og 20 centimeter. Altså, så... Ja, det gikk ikke. Det gikk ikke som det skulle. Kjære Christian, jeg anbefaler nok å gå til anskaffelse av et målebånd, for her bommer du fælt. Du har nok mer kontroll på hvilken plass du endte på. Du ble en god nummer 17. Tusen takk for innsatsen. Liker du sistemann ut? Strøm hele episoden ved å trykke her. Vi ses.